Hei dere! I dag det sol, og det så fint vær i Norge for tiden. Åh, det fantastisk. Så jeg tenkte det var på tide å ta en liten opprydning i solbrillene mine, og vise dere solbrillekolleksjonen min samtidig. Alt fra billig til dyrt. Jeg har veldig mye high street. Jeg har også litt high-end. Så jeg tenkte jeg kunne vise dere, og så kommer jeg til å linke alt jeg kan i infoboksen under av de solbrillene jeg har. Det noen som litt gamle, noen som kanskje ikke finnes lenger. Men alt jeg finner, eventuelt alternativer som jeg ganske like, så skal jeg linke det under. Jeg kan også prøve å linke budsjettvennlige versjoner av de litt dyrere solbrillene her. Før jeg starter, gi videoen en tommel opp om du liker den, og husk å abonnere på kanalen min for 3 videoer i uken. Kommenter gjerne også under hvilket solbrillepar som din favoritt. Men først, før jeg starter å vise dere, skal vi gå inn og se hvordan det ser ut i mitt solbrille, der jeg lagrer solbriller. Akkurat for det klippet her, så er jeg over på vloggkamera faktisk. Nå er jeg inne i min garderobe, som dere har sikkert sett 1000 ganger før. Her har jeg en liten skuff, helt ytterst, med alt av accessories. Det ganske overfullt her nå, så det må ryddes opp. Her, det her kaoset, solbrillene mine. Som dere ser, så trengs det å ryddes opp. Mine favoritter ligger som oftest på toppen, men det mange bak her og under her som jeg kanskje kan rydde opp i. Jeg har også et par liggende der. Så kanskje vi bare skal ta det her ut i stua igjen, og så går vi gjennom de ene til en. Da var vi tilbake her igjen, og jeg har hentet ut alle solbrillene mine her, for dere, så jeg kan vise dere. Det litt kaos her nå, da det litt mange solbriller, vi bare prøver å gå litt fort igjennom. Det her noen gamle fra, tror det Zero UV. Jeg føler jeg kan ha et speil for å se hvordan jeg ser ut. Ok, da var jeg et speil. Så, første, de her tror jeg fra Zero UV. De tror jeg at jeg kan kutte ned. Så blir det litt kvitt med høy der. Disse fra Les Specs. De jeg egentlig veldig glad i. Veldig klassiske. Veldig kjekke å ha. Så de får bli. De her fra Weekday. Det en av mine all time favoritter akkurat nå. De elsker jeg. De helt nye. Så de får bli. De her til og med støvete. De fra Komono. Og det jeg egentlig veldig glad i. Komono, det ikke det fra Topshop, tror jeg? Jeg føler det litt sånn langt ned her. Ikke helt om jeg liker de lenger. Kanskje det på tide å kvitte seg med de. Og de som falt ned var mine nye fra Bershka. De får definitivt bli. De her også relativt nye. De fra Gucci. De skal få lov til å bli. De her en av de jeg kjøpte i Ibiza. Jeg elsker de, men dessverre er de ødelagt allerede. De har gått opp en skrue her, så de tror jeg bare jeg må kaste, for det her funker jo ikke helt akkurat. Og så har vi de her fra Ray-Ban, som jeg brukte masse i fjor. Jeg liker de fortsatt veldig godt, så jeg synes Ray-Ban er liksom kjekk å ha uansett, for jeg får noe alt brukt en annen gang igjen. Det her det andre par jeg kjøpte i Ibiza. De synes jeg bare veldig kule. De skal også få lov til å bli. De her fra Ki, derimot. De har blitt ekstremt via ut. Sånn. De her fra Ki. Og de føler jeg kanskje at jeg litt ferdig med, så de kan jeg faktisk selge. De her fra Komono, og de minner litt om de jeg hadde der fra Topshop. Men de her liker jeg veldig, veldig godt, så de her skal også få lov til å bli. Jeg elsker at de er litt sånn røde. Røde... Hva heter denne fargen? Ja, jeg husker ikke engang. Så har vi de her fra Anrike. Jeg lurer på om jeg bestilte på ASOS en gang. De føler at de er litt sånn lave. Det er også litt sånn for langt ned og for mye øynbryn. Så de skal også bli solgt. De her fra Kapal, som jeg fikk tidligere i høst. Nei, i våres. Og de synes jeg er veldig fine, så de skal få lov til å bli. Her helt nye. Det de Selina kjøpte til meg på den hvor hun shoppet til meg. De fra Ki, og de synes jeg er veldig kule. Jeg elsker sånn rosegull glass. De har ikke brukt den da, så de skal bli brukt seg og få lov til å bli. De her også de fra Ki. Nei, de tror jeg bare fra ASOS. Bare. Veldig kule, men litt sånn smale på nesa for min del. Så jeg tror jeg kjøpte med de. Det helt nye fra Triva.
Jeg elsker de, og det så behagelig å ha på seg, og de bare dekker så mye av øynene, så man får jo ikke sol inn noe sted. Også et annet favorittpar akkurat nå, fra Sara, som dere jo vet veldig godt at er favoritter. Og de fra Mango. De også masse brukt. I love them. De får bli. De her har jeg allerede lagt ut på salg. De har jeg hatt en stund nå. Jeg kjenner at jeg litt ferdig med pilotbrillene. Så de har jeg lagt ut på salg på Tess. De er veldig fine, men for min del så treffer de på en måte for mye av saken, og jeg klarer ikke å smile med de uten at de på en måte løfter seg. De her noen gamle fra en kolleksjon Ulrike Lund gjorde for Specsavers, tror jeg, for mange år siden. Og de veldig kule, men jeg bruker de ikke, så da det ikke noe vits å ha de liggende. Åh, de her har jeg jo helt glemt. De kjøpte jeg på Topshop. Kan du se? Når jeg var der, det kan jeg kanskje ha på meg i dag. De kjøpte jeg på Topshop når jeg var der i mars, eller når jeg var i Bristol i mars. Så de skal absolutt få lov til å bli. Dette er favorittene fra i fjor, fra hele 2017, tror jeg. De her fra Prada, de skal også få lov til å bli, for de bare elsker jeg. De kommer jeg til å bruke til de sikkert går i stykker. De her er kjempestøvete, Ray-Ban sine Clubmasters. Men det er jo en veldig sånn klassiker, så jeg føler at jeg må egentlig ta vare på de. Den synes jeg de har blitt brukt nå, de er superstøvete. De her, også et par jeg elsker. Fra Ray-Ban, de helt runde med rosa glass. Det har vi også med blått glass. De her, også veldig, veldig fine. Så de skal få lov til å bli begge to. De her, fra Zero UV, tror jeg. De er også litt ferdig med, kjenner jeg. De har jeg hatt sikkert 7 år eller noe. De her er fra Big Book. De er litt for runde for meg. Føler jeg akkurat nå. Jeg likte det veldig godt i det jeg fikk med meg hjem, men ja, jeg er litt ferdig med de. De her brukte jeg også masse i fjor, og de er veldig kule. Litt skjeve. Men de skal få lov til å bli. Og de her er fra... Jeg aner ikke. Men de er veldig kule, synes jeg. De skal også få lov til å bli i skapet. Og så siste paret. Jeg tror ikke det er noen jeg har mistet nå. Jeg har solbriller liggende overalt. Det er de her. Det er jo ikke akkurat solbriller. Det er jo mer briller med farget glass. Men de skal også få lov til å bli, for de synes jeg også er veldig, veldig kule. Da har jeg fått pakka bort. Eller fått... Ett skal kastes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 par skal selges. Og 1, 2, 3... 20 par skal få lov til å bli. Det er litt... Eksessiv, kanskje? Men med tanke på at jeg hadde 30 par, så synes jeg at jeg har kuttet ut en tredjedel. Synes ikke det er alt for verst. Så det var min solbrillekolleksjon akkurat nå. Jeg håper du likte videoen. Inn en tommel opp om du gjorde det. Husk å sjekke ut min Theis-profil for å se alt jeg selger fra klesskapet. Jeg rydder opp støtt og stadig. Og husk å abonner for 3 videoer i uken. Håper vi ses snart. Tusen takk for at du så på. Ha det!